Vi skal da få høre Henrik Syse. Han har vi allerede hørt, men vi skal si litt mer om han. Henrik Syse er seniorforsker ved PRIO, det vil si at fred er hans sak. Han er også en skattet foredragsholder, forfatter, andaktsholder med mer. I så måte finnes det nye publikum du kan beite på her nede, Henrik Syse. Du har kastet powerpointen og skal sette ord på det ordløse, den titlen du egentlig står oppført med. Ja, egentlig. Hvordan bygger vi egentlig tillit? Der ligger jo en kritikk mot de som har snakket før deg. Om kommunikasjon, etikk og menneskelige verdier. Vær så god, podiet er ditt. Tusen hjertelig takk. En ære å få være med i dette flotte panelet. En ære å få være med på Arendalsuka, som jo virkelig er blitt en begivenhet. Jeg hørte denne historien om to stykker som snakket med hverandre, og den ene sier til den andre, traff ikke jeg deg på Arendalsuka? Og sier den andre, nei, jeg har aldri vært med på Arendalsuka, jeg. Og da sier han først, nei, det har ikke jeg heller, det må ha vært to andre. Så her er det folk ønsker å være. Jeg skal ikke bruke PowerPointen, jeg tenkte jeg kunne i hvert fall ta opp forsiden, så ser dere e-postadressen min. Jeg har lyst til, ikke for å være sentimental på noen måte, men helt oppriktig å tilegne det jeg skal si til en person som jeg synes var veldig flott og ga mye tillit, og jeg fikk vite i dag morges at han nettopp har gått bort, Sigbjørn Ravnåsen. Sikkert noen av dere som heter ham, som var leder for Hauge-instituttet, som var stortingsrepresentant for KrF en periode. En ekte entusiast for akkurat de tingene vi har snakket om i dag, og ikke minst et sånt vidunderlig menneske som ga andre tillit. Og han var en sånn, en merket jeg, hvis han spurte meg om å gjøre noe, som var så glad for, både kunne dele det han holdt på med, men ikke minst å lytte til andre. Og sånne mennesker tror jeg er det vi trenger mer enn noe annet hvis vi skal bygge tillit. Vi snakker i dag mye om institusjoner, vi snakker om historiske utviklinger, og vi viser grafer, de er viktige. Men i siste instans handler det jo om mennesker som viser hverandre tillit, og som er tillitverdige. Jeg snakket litt om det ordløse i sted, og lot meg inspirere av ikke minst Kalle Mone til det. Det er en god passasje i Augustins bekjennelser, hvor han spør, hva er tid? Og så sier han berømt at jeg vet godt hva det er, men i det øyeblikk jeg skal prøve å definere det, så glipper ordene. Det kan ikke egentlig konseptualiseres, det kommer fullstendig til kort, men alle sammen lever vi i tiden hele tiden. Det er det Immanuel Kant kalte en anskuelsesform. Det er slik det er å være menneske, er å leve i tiden. Jeg tror noe av det samme kan sies om tillit. En av de flotteste lærerne jeg har hatt, Dagfinn Følgesdal, han pleier rett og slett å illustrere tillit med barnet som står slik og holder hendene ut som et signal til et barn som sitter oppe på en krybbe, oppe på en hylle eller et eller annet sånt. Det er en voksen som står slik og uten et ord, sier man da på tvers av alle kulturer og alle språk at du kan hoppe, for jeg tar imot. Og Dagfinns definisjon på umoral er jo den voksne som tar hendene bort i det barnet hopper. Jeg skal forsøke å komme med noen refleksjoner innenfor den korte tiden jeg har. Jeg skal snakke litt om tid. Jeg skal ikke minst forsøke å si litt om inkludering. Og jeg håper i løpet av de 17,5 minuttene jeg har igjen å komme innom Shanghai, Ullensaker og Abildsø. Så får vi se hvordan det går. Nå er det bare 17 minutter og 15 sekunder igjen. Jeg liker nøyaktige tidsangivelser. Jeg reiste med Widerøe for ikke så lenge siden. Det synes jeg alltid er moro for da. For går flyet 11.53. Det er ikke 11.55, det er en sånn opplevelse av nøyaktighet. En herlig historie jeg hørte om en kar som arbeidet på et sånn naturhistorisk museum. Og når han kommer til dinosaur-skelettet, så sier han at dette skelettet her, det er 60 millioner og 2,5 år gammelt. Og så er det noen som spør, hvordan i all verden vet du det så nøyaktig? Og da svarer han, nei, du skjønner, da jeg begynte å jobbe her, så sa de at det var 60 millioner år gammelt. Og nå har jeg jobbet her i 2,5 år. Tid. De aller fleste undersøkelser og akademiske arbeider som gjøres rundt tid, Helge Skirbekk er en jeg har lært mye av i den sammenheng, viser jo at tillit er noe som bygges over tid. Det har ofte dype røtter. Jeg anbefaler dere arbeidet han har gjort om mangel på tillit på Sicilia, som går veldig langt tilbake i tid, for å vise at mangelen på tillit og det som kunne gjøre at mafian kunne vokse frem som institusjon,
hadde mye å gjøre med ting som lå langt tilbake, med en undergraving av tillit. Og på samme måte å bygge det opp tar tid. Nettopp det ordløse, det som er der, det vi kan stole på er der, det stoler vi på fordi det har vært der ofte over en viss tid. Eller hvis de ikke har det, så har vi en eller annen grunn for å mene at jo, dette her er å sammenligne med den type ting som varer over tid. Jeg blir nå tatt bilde av hvordan ser jeg ut på håret. Jeg er alltid litt redd. Jeg var på en stor konferanse nylig hvor det var sånn kamera inn ovenfra, og da så jeg plutselig at jeg har jo ikke hår igjen her oppe. Og jeg visste ikke det, så jeg gikk hjem og fortalte det til familien. De sa, men det har vi jo sett i årevis. Ingen hadde fortalt meg det. Det ble nevnt en passant at jeg er andaktsholder. Jeg kommer frem til at en av grunnene til at jeg trives godt i kirken, ikke den viktigste, men dog en viktig grunn, det er liturgien. Sammenhengen. Det at her finner vi ikke på nye ting hver gang. Det er noe man kan gå inn i med en viss trygghet. Derfor er jeg alltid litt skeptisk til liturgireformer. For man lurer på hva skjer nå. Man blir litt sånn, Mr. Bean, skal jeg reise meg nå? Skal jeg sette meg? Halleluja! Mens den tryggheten som ligger å gå inn i en større sammenheng, hvor ting er lagt på plass, som det heter i nattverdsliturgien, kom, for alt er gjort ferdig. Det er noe som er på plass. Og da er det første spørsmålet jeg har lyst til å stille, som jeg tror er sentralt i dag, og som jeg tror er veldig viktig for tenketanken og politikerne å tenke igjennom, det er i en forandringens tid, hvordan kan vi bygge tillit? Hvordan kan vi bygge tillit hvis tiden er liten, og utfordringene er dramatiske og store? Og hvis ikke det reservoaret av tillit allerede er der, slik vi påstår at det er i vårt land, og på mange måter det er, hvordan gjør vi det i Midtøsten? Hvordan gjør vi det i Syria? Hvis det blir fred der, hvordan gjør man det i Afghanistan? Det er ikke bare noe som skal vedtas, men det er noe som skal grunnfestes i hele befolkningen, også før institusjonene er skapt. Jeg fikk i fjor en privilegiert anledning til å følge en slik prosess på nært hold. Frem til andre fredag i oktober klokken 11 var det ingen som visste at jeg holdt på med det, for jeg har det privilegium å sitte i Nobelkomiteen, og det er veldig hemmelig hvem det er vi velger som Nobelprisvinner. Men i fjor, mitt første år med der, så valgte vi nettopp en prosess som handler om å bygge tillit og rettsstat på kort tid under meget dramatiske omstendigheter. For all del, Tunisia er et land med en lang historie, og det er mange som har påpekt at det at man faktisk der lyktes i å unngå borgerkrig så langt, og det at man lyktes i å skape en konstitusjon som fremstår som meget vellykket så langt, det har også dype historiske røtter. Det er en type lite samfunn relativt sett, og en type homogenitet der, som flere andre ellers sammenlignbare samfunn i Nord-Afrika og Midtøsten ikke har likevel, så måtte man faktisk improvisere. Og det var sterkt å møte disse menneskene under Nobeldagene i desember, for det er veldig rart når man har lest mye om noen og fått et inntrykk av dem, og så får man plutselig treffe dem på nært hold og snakke med dem, og man lurer på, er det sant? Har vi truffet rett? Man er alltid litt nervøs i Nobelkomiteen, for tenk om de er noen tulling. Hva sier de nå? Og jeg må si at denne dialogkvartetten fra Tunisia er noe av det mest imponerende jeg har fått lære å kjenne, først utenfra, og så innenfra. Og de bekreftet at i noen dramatiske uker i 2013 var borgerkrigen omtrent så langt unna. Det var usedvanlig dramatisk. En fyrstikk nå, og det sprenges her slik det har skjedd i land etter land ellers. Hva var det man gjorde? Jo, man insisterte på at sivilsamfunnets grupper og de som ellers kunne være i konflikt med hverandre måtte sette seg ned sammen og få hele befolkningen med på en tillitsskapning. Man skapte en dialogprosess som var usedvanlig inkluderende. Vi vil si nesten nordisk. Det er noen ganger vi sier, og det er sånn som nordmenn liker. Det var noen litt sånn skeptiske, ja, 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 det var sånn typisk sånn skandinavisk pris, og da hadde jeg lyst til å si, hallo, den ble gitt i Tunisia. Det er et stykke unna Skandinavia. Og det, jeg tror ikke de satt der og tenkte, ja, nå skal vi gjøre som Norge gitt. Oi, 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 jeg tror ikke de skjenket Norge en tanke. Men de innså selv at vi har en del ressurser i samfunnet vårt som sitter veldig mange forskjellige steder, som nå kan komme sammen og fortelle våre politikere at dette må dere lykkes i, å skape en ny konstitusjon, fredelig maktovertagelse, parlament som fungerer, en regjering som er ansvarlig overfor sitt parlament, og man lyktes. Og ikke minst fascinerende er det å se den rollen som arbeidsgivere og arbeidstakere sammen
spilte. Og det skjedde på kort tid. Det skjedde med kniven på strupen, ja, med historiske røtter. Men det skjedde fordi det også var en del enkeltmennesker som opplevde at dette må vi gjøre, og som innså at inkludering er en av nøklene. Og det leder meg til mitt neste punkt. Hvordan kan vi få til å skape et samfunn der folk flest opplever tillit til mennesker rundt seg, til institusjonene, til og med sånne ting man ikke liker? Skattesystem og trafikkpoliti. Fordi vi anser at dette her er tross alt noe som tjener oss. Det er vel nå sagt til det kjedsommelige, men fortjener likevel å gjentas, at fenomenet Donald Trump i USA og Brexit i Storbritannia er jo eksempler på at i samfunnet hvor man trodde den tilliten satt ganske dypt, så gjør den ikke det. Fordi veldig mange mennesker opplever at det gjelder ikke meg. Jeg sitter ikke med noe standardsvar på hvordan man løser det, og flere ting er jo blitt sagt her som bidrar til å forstå hvordan man får ting inkludering. Det skjer også institusjonelt, og gjennom at det er mange institusjoner og brede institusjoner som deltar i tillitsbyggingen i samfunnet, og som folk er med i. Men jeg har lyst til at likevel dere skal tenke gjennom, hvis det kom en person inn her som aldri hadde gått på universitet eller høyskole, som drev med en jobb som primært var langt mer basert på håndverkstradisjoner, som i det daglige kanskje ikke var særlig utsatt for den type, hva er det vi sier for noe i akademia, diskurs, som vi har her inne. De blir redd når de gjør ordet diskurs. Jeg blir litt redd selv, jeg vet ikke helt hva det er, men det er det vi håper med nå, tror jeg. Hva ville de si klokken 12:30? Og nå er det ikke dem vi har laget akkurat dette for, i den grad dem er noen gruppe i det hele tatt, og dette er en veldig sammensatt gruppe som er her inne, men jeg har vært i nok typer forsamlinger til å vite at det nok er en del som ville si ja, ja, men det ble mye prat. Og det var mye av de ordene jeg ikke helt skjønte. Og det er ikke fordi dette er dumme mennesker overhovedet. Tvert om, mange av dem har en livsinnsikt og erfaring som går langt utenpå ting jeg har, men de opplever at det angår ikke meg på et eller annet vis. Og jeg tror det å få til samtaler om akkurat det vi snakker om her, og oppslutning om institusjoner hvor folk føler, vi føler alle sammen at dette angår meg, er viktig. Og da kommer min første geografiske stopp, Ullensaker. Jeg er 50% av tiden min cirka omreisende fant og emissær, og holder foredrag og slike ting. Det er veldig spennende. Da blir jeg en del ganger spurt av kommuner å komme for å snakke om kommunikasjon, etikk, tillit, den type ting. Masse spennende forsamlinger. Det jeg imidlertid reagerer på, at det er veldig ofte ledergrupper jeg møter. Ledertrening. Det er leder opp og leder i mente. Det er så mye lederting at det er helt woohoo! Og jeg minner dem noen ganger om at forteller dere om til de andre hva som skjer for noe på dette seminaret? Deles dette? Eller har dere det veldig fint som ledere? Åh, det er så fin ledergruppe! Her var det park og idrett og kultur i Ullensaker kommune. Flott sjef, husker ikke hva han heter, men utrolig spennende kar. Han inviterte alle som arbeidet innenfor det feltet, som han sa til meg, at her sitter det en del fra Filippinene som er rengjøringsmedarbeidere i kommunen i halv stilling, og det sitter mennesker som inngår kontrakter på milliarder av kroner med Gardermoen flyplass. Alle sammen er ditt publikum. Det er mitt favorittpublikum. Det er en utfordring, for jeg skal prøve å finne en måte å beskrive det jeg tenker på en måte som alle føler at de er med i. Men mye viktigere enn meg er jo deres opplevelse av å være sammen. Alle har hørt dette budskapet. Dette er ikke sånn budskap som sjefen fikk lov til å høre om hvor fint det er med lederutvikling. Men hver eneste en opplever at jeg er med og styrer denne kommunen. Og det er klart at mange av de som sitter der, de har på sin måte lederfunksjoner i det de gjør i øyeblikket. Jeg har fått lov til å være med i noen lignende prosesser ved noen sykehjem, og da går det opp for meg hvor viktige roller mange av hjelpepleierne på nattevakt spiller. De er ledere de når de skal inn til den brukeren som trenger å bli snudd og klødd litt om natten, bytte en bleie og trøste litt, da er de aller nærmest livet. Da er det de som står der, ikke med all mulig respekt, ledergruppen. Opplever de at de er med i de store samtalene om hvordan vi bygger tillit i samfunnet vårt? Det tror jeg er en utfordring som vi skal ta på alvor.
Det leder meg til en veldig kort anekdote som Helge fortalte meg rett før jeg gikk opp her, men jeg synes den så god, så jeg tillater meg å bruke den, og den fra Shanghai. Helge en meget dyktig forsker som til tider reiser rundt i verden og deler det han gjør. Han var på en stor konferanse i Shanghai, korriger meg hvis jeg forteller historien feil, og så var det skjedd noe feil med scheduling, så det kom ingen mennesker til det flotte foredraget som Helge skulle holde, for det var ikke blitt annonsert ordentlig. Så da tok han og de andre som hadde arrangert dette foredraget og inviterte inn folk fra ute i gangen. For det var masse folk som gikk frem og tilbake som var del av dette her. Og da sier du, nok en gang, korriger meg hvis jeg tar feil, at det var så mye bedre spørsmål du fikk etter foredrag enn du vanligvis fikk. For dette var mennesker som ikke var forberedt på dette her i det hele tatt. Du tenkte, det var moro å være med på dette. Sikkert mennesker med en akademisk bakgrunn for all del, for det var jo mennesker som var på en konferanse. Men det noe litt interessant med det. Veldig ofte snakker vi med akkurat de samme menneskene hele tiden. Jeg velsignet over å få være på et sted som Institutt for fredsforskning, for det veldig tverrfaglig, og dermed blir jeg hele tiden utfordret på å måtte snakke med og dele med mennesker som har en helt annen bakgrunn enn meg. Men selv vi jo en liten øy. Du verden! Klarer vi dette å utvide de sirklene så folk føler seg inkludert, som leder meg til min siste geografiske stopp, som Abildsø. Jeg har hatt gleden av å arbeide sammen med to flotte mennesker som heter Tone og Asgeir Føyen, som driver en stiftelse som heter Abildsø Gård. Det de gjør ikke unikt, for det gjøres andre steder i landet også, men det usedvanlig verdifullt og mye å lære av det. De driver en gård som gjør mye forskjellig arbeid, også en del veldedig arbeid. En av de tingene han bidrar aktivt til forskjellige former for utdanningsopplegg for særlig ungdomsskoleelever, også en del i videregående, som detter ut av skolen. Og de får tilbud om å være en dag i uken på bondegård. Og det noen utrolig sterke og flotte historier Asgeir forteller. Disse kan også bekreftes ved massevis av forskning, ikke forskning, men altså oppfølging, evaluering og statistikk som gjøres på dette. Men dette en del unge mennesker som veldig utenfor resten av samfunnet. Mange av dem kommer fra hjem hvor det veldig få som egentlig bryr seg med hva de gjør. Det mye russ. Mange med aleneforeldre som sliter veldig. Ikke minst mange gutter som sitter hele natta og spiller dataspill eller ser på porno. Og de så trøtte når morgenen kommer at de ikke til stede når de kommer på skolen. Mange av dem har hetta godt trukket over hodet. På hettejakka, du ser nesten ikke at det et menneske, det ser ut som han der i keiseren i Star Wars. Lurer på, det noen inne der? På gården kommer de til livet. Asgeir sier at det tar ofte noen uker. Men det viktigste tiltaket at de spiser frokost sammen om morgenen. Og til frokost så skal hetta av, du trenger ikke si noe, men regelen at hvis noen andre sier noe, skal du følge med på det de sier. Vi snakker ikke i munnen på hverandre, vi ser på hverandre. Og han forteller en del sterke historier, flotte historier, vakre historier, men virkelige historier. Og mennesker som plutselig opplever at det noen som interessert i dem. De så vant til å høre at de håpløse. Hver gang noen ringer hjem for å si at noe skjedd på skolen, så det noe gærent. Og så opplever de positiv interesse for det de gjør. De blir vist tillit. Og jeg tror at hvis tillit skal vokse i et samfunn, så må det også være slik at folk føler at de får noe igjen for å vise den tilliten. Jeg tror det noe av tragedien i det tidligere Østeuropa, Sentraleuropa, mange av statene der, hvor mange mennesker opplever at alle løftene som kom i kjølvannet av jernteppets gledelige fall, de ikke egentlig blitt oppfylt, fordi det så mye som ikke fungerer. Ja, da nå betaler vi skatt, så det står etter. Men hvor ble det i veien? Det fungerer jo ikke det sykehjemmet. Jeg ser jo aldri noe til det, og vi hører jo masse om korrupsjon. Og så opplever man ikke å bli møtt, ikke bli tatt på alvor, ikke inkludert. Jeg har bare 3 minutter igjen, så jeg skal ikke gå noe mer i dybden av det, for dette komplekse problemstillinger. Men jeg tror mye av den debatten vi for øyeblikket ser om Donald Trump, selv om vi alle sammen begynner å bli inderlig lei av ham med god grunn, så tror jeg at den underliggende bevegelsen som ligger til grunn for det som gjør at mange mennesker sier at vi vil stemme på ham, den tror jeg det verdt å ta veldig på alvor. Og det leder meg til mitt nest siste poeng, relatert til det jeg nettopp sa, viktigheten av positiv forsterkning i samfunnet vårt, det et begrep fra psykologien. Positiv forsterkning, det at du blir fortalt at ting du gjør bra. Slik at da faktisk så opplever du at noen så at du gjorde det. Og sånn vi mennesker, jeg nevnte det så vidt i sted også. Hvis vi sitter i en forsamling og så tør vi endelig å stille et spørsmål, vi synes det var litt dumt, og så noen som sier, så fint at du spurte, så føler vi, wow, så bra. Det faktisk ble satt pris på. Og jeg tror at det å bidra til, og dette gjelder også i verdenssamfunnet bidra til positiv forsterkning, til å løfte frem det som bra, rose det, snakke om det, vise nysgjerrighet overfor det, viktig. Det jo ikke noe tvil om at uansett hva vi mener om radikal islamisme,
og den terroren som følger av det, hvor utrolig skremmende det der, så vet vi at store deler av den muslimske verden opplever at de blir aldri hørt for det som er positivt og byggende i deres samfunn. Det er deres selvopplevelse. Kan vi si at det er urettferdig? Men det er en selvopplevelse som sitter veldig dypt. Hvordan kan vi bidra til mer positiv forsterkning, nysgjerrighet, og dermed gjennom det også løfte frem entusiasten som opplever at det er fint å bidra til samfunnet mitt. Det er flott, og det er noen som er interessert i det jeg gjør. Jeg tror jo at entusiaster er blant, og dette har jeg ikke forskningsmessig grunnlag for, så nå bare tipper jeg, er blant de menneskene som sterkest bygger tillit i et samfunn. Det er sånne mennesker som er opptatt av det de gjør, og synes det er spennende. Jeg har fått en sånn nettside som jeg har inne på her nå, om fotball. Og jeg er ikke egentlig så interessert, det var noe jeg skulle sjekke under EM. Nå har jeg fått på sånn varslingstjeneste for Arsenal og Sarpsborg. Og det er ikke det at jeg er så opptatt av det, men det er så rart at jeg går rundt med telefonen min, og hver gang de får et mål mot seg, så hører jeg i lommen, åh. Og da tenker jeg, det er noen som sitter og gjør det, jeg betaler ikke en øre for det. Det er sikkert noen annonsinntekter og sånn, men sånne tider drives jo frem av entusiaster. Og det tror jeg mennesker som også er med på å bygge tillit. Det kan høres som et flåset eksempel, men dog. La meg da få lov til å avslutte de siste 15 sekundene jeg har med det ene bildet fra slidene mine som jeg hadde lyst til å vise, for det jeg jo var inne på i sted, og som jeg hadde tenkt å snakke mer om, men som sikkert andre kan komme inn på, er jo dette med forandring. Og vår tid er ikke den eneste som opplever forandring. Tar vi bare det siste halvårhundre, så er det vel ikke noe decennium som var så dramatisk som 60-tallet. Og jeg synes det bildet der er ganske godt. Dere vet hva det er for noe? Trenger ikke være veldig Beatles-fans for det. Det der er forsiden på Please Please Me, som kom ut våren 1963. Det der skulle vært forsiden på Get Back, som skulle ha kommet ut i 1969. Ble det aldri noe av, så det ble en annen plass med Let It Be, og så sparte de bildet til en senere anledning, ble en sånn samleplate. De ser litt annerledes ut, gjør ikke det? Der er det altså gått bare 6 år. Men det morsomme er at i 1963 så var det de som var de radikale og langhårede. Og i 1969 så var det de som var de konservative og konforme. Det vil altså si at de fire gutta i The Beatles hadde forandret seg utrolig på 6 år, men samfunnet rundt dem hadde tatt yttersving utenom dem. Det var et dramatisk tiår det, og det var et tiår som førte til, ikke minst gjennom studentopprøret, motstand mot Vietnam, massiv reduksjon av tillit i mange vestlige samfunn. Hva har vi å lære av det, og hvordan kan vi tenke rundt det som en parallell til vår tid? Takk jeg masse igjen for at jeg fikk være med, og takk for oppmerksomheten. Postadressen husker dere vel ennå, selv om jeg har tatt av plakaten. Da fikk entusiasmen sitt, og viktigheten av at vi har aktører rundt oss som kan gripe mulighetene og skape forandring og bygge videre på tilliten. Nå er det sånn i dette samfunnet vårt at det å skape politikk, det kan jo godt kanskje sammenlignes på dette området med å brygge overgangen mellom å si og gjøre halleluja. I og med at tillitsbegrepet er litt sånn at det svinner mellom fingrene, så har vi det også sånn at mens politikkskaping tidligere var noe som skjedde i partiorganisasjonene, så er det på en måte havnet ut i noen grupper, noen organisasjoner som driver med dette litt på heltid, og som har en sånn delvis kobling til noen partier, men ikke fullstendig. Jeg tenker på tankesmiene. Tankesmiene er viktige åsteder for å jobbe med de spørsmålene vi løfter her, og derfor har vi invitert noen som jobber med dette til å si litt om hvordan de tenker seg at dette med politikk kan bygges videre, tas hånd om, bevares og sånn sett smis om til politikk. Hvordan går vi fra entusiasten og aktøren til systemene, ordningene, institusjonene? Først ut, Sigrun Aasland, du er fagsjef i Tankesmien Agenda, du er økonom. Har tidligere vært studentpolitiker og rådgiver for SVs gruppe, og så er det alle ting også fra Grimstad. Velkommen hjem. Vi gir ordet til deg. Tillit lønner seg, påstår du. Ja, hvordan da? Tusen takk. Tusen takk for at jeg fikk komme. Jeg har aldri snakket etter Henrik Syse før. Jeg vil bare si at det veldig urettferdig. Og så var det veldig fin musikk. Jeg har også tenkt å begynne med en sang. Den er fryktelig trist, så jeg skal ikke synge den. Men den handler om Ingrid Sletten fra Sillejord, som kanskje noen kjenner til. Hun hadde hverken sølv eller gull og ikke stort i livet, men hun hadde en hue av farget ull som hun hadde fått av sin mor. Den sparte hun på i 20 år, og i 30 år, og i 40 år.
til en spesiell anledning, og da hun tok den fram og skulle bruke den, så var den råttnet bort. Da hadde hun ingenting. Titelen på innledningen min, litt sånn som hele debatten, jo veldig lett å være enig i, og høy tillit hyggelig, og det også effektivt. Det hyggelig fordi det gjør oss tryggere, fordi sosiale relasjoner blir enklere, men det også ganske effektivt fordi det gjør at vi tar i bruk offentlige institusjoner. Vi betaler skatt, vi setter penger i banken, og vi setter kanskje enda mer verdifulle barn i barnehagen og går på jobben glad og fornøyd. Det ikke en selvfølge i alle land. Og så har jeg lyst til å plukke opp det som Kalle Moene sa, som jeg tenker ekstremt viktig, nemlig at tillit oppstår jo ikke av seg selv. Tillit et resultat av institusjoner og politikk. Det avhenger av god politikk, og det særlig to ting som viktig. Det ene det som flere har vært inne på, utenforskap og ulikhet. Opplevelsen av at mine muligheter ikke de samme som dine, med på å undergrave tillit. Tillit seg materie, og det tar litt tid, men på lang sikt så det ødeleggende for tillit. Og så det sånn i Norge, selv om vi har et ganske jevnt fordelt land, så øker ulikhetene her også. Forskere på FAFO har vist at hvis ulikhetene øker omtrent like mye fremover som de har gjort de siste 30 årene, så vil vi i 2030 ha en sånn type ulikhet som de har i Frankrike. Og hvis ulikhetene øker like mye som i Sverige, i resten av Norden, de neste frem mot 2030, så vil vi i Norden se ut sånn som Italia i 2030. Felles møteplasser og opplevelse av like muligheter helt grunnleggende for å bevare og styrke tillit. Og det andre som jeg har lyst til å snakke mer om, det at vi må bruke tilliten. Overskriften på dette seminaret tillit som ressurs. Og en viktig forskjell på tillit som ressurs og andre ting som vi liker, jo at tillit kan vi ikke bruke opp. Tvert imot faktisk, jo mer vi bruker av tilliten, jo mer får vi. Og det jo kanskje litt sånn kontraintuitivt når vi snakker om ressurser, men sånn det altså. Og vi har mye tillit til Norge, vi har tillit til offentlige institusjoner, vi har tillit til hverandre, men hvis vi ikke bruker den, så kan den forvitre. Litt sånn som luen til Ingrid. Min påstand at hvis vi lar det skje, så får vi også mindre velferd, og det skal jeg utdype litt. Men aller først et hjertesukk, for det veldig mange nå for tiden som går rundt og sier at nå blir det veldig vanskelige tider. Nå det kjempemange som blir gamle, og oljeinntektene går ned. Vi kommer ikke til å ha råd til velferdsstat i fremtiden, så vi må begynne å kutte nå med en gang. Ellers så kommer vi ikke til å klare det. Og litt av bakgrunnen for at man kan si det, det fremskrivninger som kommer i det som regjeringen kaller for perspektivmeldingen. Den gjøres hvert fjerde år, og der lager man regnestykker på hvordan det kanskje kommer til å bli i fremtiden. Og så vet man jo ingenting om hvordan det kommer til å bli i fremtiden. Derfor så gjør man noe som økonomer liker, nemlig å si alt annet likt. Og i perspektivmeldingen som kom sist i 2013, så sa man at alt annet likt, altså hvis alle mennesker i Norge deltar i arbeidslivet akkurat på samme måte som i dag, fordelt på kjønn og på innvandrerbakgrunn og på alder, og hvis velferdstjenester leveres akkurat på samme måte som i dag, med samme arbeidsinnsats og samme teknologi, da vil vi i 2060 mangle et beløp som tilsvarer 6% av BNP. Det jo interessant, men det betyr jo på ingen måte at vi i 2060 kommer til å mangle 6% på statsbudsjettet. Det betyr at vi må gjøre to ting ganske fort. Det ene at vi må sørge for at mange flere kommer i jobb og ikke står utenfor. Og det andre at vi må sørge for en effektiv offentlig sektor. Og her kommer tillit som ressurs inn. De siste årene så har vi vært opptatt av produktivitet. En viktig kilde til produktivitet i næringslivet som Kalle forklarte veldig godt jo nettopp tillit. I går lanserte vi i Tankesmien Agenda et notat om norsk industri. Og hvordan skal norsk industri klare seg gjennom det digitale skiftet? Og vi har vært og intervjuet veldig mange ledere, tillitsvalgte og ansatte. Og de sier jo egentlig akkurat det som kalles av. Vi omstiller hele tiden vi. Det kan vi gjøre litt fordi vi har en relativt dyr arbeidskraft, så vi er nødt til å omstille hele tiden. Men vi kan også gjøre det fordi vi har tillit på arbeidsplassen. Og nye ideer kan komme fram, kan foreslås, kan prøves ut. Det ikke så lang vei til toppen. Og dette har mange skrevet om. Mari viste oss noen BI-forskere som har vist at medvirkning øker effektiviteten. Holden-utvalget som skriver om lønnsdannelse med jevne mellomrom har vist at norske bedrifter som har sterk grad av medvirkning gjør det bedre enn andre. Det rare jo da at i offentlig sektor så bruker vi ikke den tilliten til noe særlig. Og det kanskje litt sløsing med ressurser.
På mange måter så styrer vi offentlige tjenester med utgangspunkt i at ingen egentlig ønsker å jobbe, eller at de egentlig ikke vet hva de skal jobbe med. Og derfor må vi kontrollere at de gjør jobben sin. Og jeg ikke her for å fortelle at alt var mye bedre før. Jeg tror ikke noen vil tilbake til autoritære strukturer med lang linje fra toppen til bunnen. Men det skjedde noe, og det har vært mye snakk om tilbake i historien her. Jeg skal gå til litt nyere historie. Etter hvert som velferdsstaten vokste i etterkrigstiden, så ble også byråkratiets autoritet og enhetlige styring ovenfra utfordret. Det er gitt ut en bok i år om tillit i offentlig forvaltning som beskriver hvordan liksom, det kom en bølge av mistillit på 70-tallet. Ledighet og stagflasjon, og man mistet litt troen på at politikerne kunne levere. Og så gjennom 80- og 90-tallet så fikk man veldig tro på det som Kalle kalte for kunstige markeder, at vi kunne låne markedsprinsipper inn i offentlig sektor. Staten skulle ikke detaljstyre lenger, man skulle sette mål, og så skulle man delegere ansvaret for å nå de målene. Og for å være sikker på at skattepengene ble brukt riktig, så avkrevde man rapport, og veldig ofte så ble det knyttet ressurser til å kunne bevise de resultatene. Siden den gangen så har på en måte forskningen og næringslivet beveget seg ganske mye. Man har vunnet Nobelpris i økonomi for å vise at Homo economicus er død. Han har kanskje aldri levd en gang. Store bedrifter som Microsoft og Motorola har sluttet med individuelle insentiver og belønningssystemer, for de har innsett at det virker ikke. Så skal man si at mål- og resultatstyring, det har også vært mye snakk om i dag, det var veldig godt ment, og det er klart at offentlig forvaltning må stilles ansvarlig. Men spørsmålet er jo om det fungerer, og det er mye som tyder på at det gjør det ikke. En undersøkelse fra danske KORA tyder på at det er mange utfordringer, det er særlig to. Det samme ser vi i 22. juli-rapporten. Det ene som kan skje med mål- og resultatstyring er at man blir mer opptatt av det man skal måle enn det man egentlig skal gjøre. Det andre som kan skje er det som mange kaller for en fryktkultur. Altså det viktigste blir å ikke gjøre noe feil, i stedet for å forsøke å utrette noe riktig. Det er jo det motsatte av tillit. Psykologene kaller det loss aversion, men frykten for å tape blir viktigere enn utsiktene til kanskje å skulle lykkes. Og da kan man jo spørre seg om i frykten for å gjøre feil er laget et system som ikke lar fagfolk tenke selv. Det er mange i snakk om offentlig sektor og effektivisering som er opptatt av og bekymret over at det er så mange som jobber i offentlig sektor. Det vokser, antall ansatte vokser, og det er helt riktig. Det vokser omtrent like mye som antall ansatte i privat sektor, men det vokser nå likevel. Og det interessante er jo hvor det vokser. Det vokser jo ikke i førstelinjen. Det er jo ikke helsesøstrene og lærerne det blir flere av. Det er direktoratene som har vokst utover alle dimensjoner. Og hva er det de gjør? Jo, de lager jo mål- og resultatstyringssystemer og indikatorer og rapporteringssystemer, og det gjør de kjempegodt. Men man kan jo spørre seg om det er effektiv bruk av ressurser likevel. Da blir det to paradoks i norsk offentlig styring. Nå tikker klokken her. Det ene er at mens privat næringsliv og forskning har vist at verdien av tillit og medvirkning øker prestasjon og produktivitet, så går offentlig sektor i motsatt retning. Og det andre paradokset er jo at til tross for at nordmenn har oppsiktsvekkende høy tillit til offentlige institusjoner, så styres offentlige ansatte fortsatt på bakgrunn av 70-tallets bølge av mistillit. Mange forskere har pekt på alternativ til dette. Jeg skal ikke gå gjennom alle de, men i København så har man forsøkt i praksis å styre med tillit som utgangspunkt. De har kalt det for tillitsreform. Det er noen helt konkrete grep de har gjort. Vi har skrevet en rapport om det som de spesielt interesserte gjerne kan lese. Men det handler om å flytte beslutningene ned i førstelinjen, og det handler om å rydde, ikke ta bort, men å rydde i mål- og resultatstyringssystemer og regelverk. Og det handler om medarbeidermedvirkning. Og det er lett å tenke at det er det motsatte av kontroll, og da blir det helt kaos. Det er ikke tilfellet, men det handler i mye større grad om å få være med og påvirke hva som skal kontrolleres. Et klokt menneske har sagt at det som teller kan ikke alltid telles, og det som telles teller ikke alltid. Og hvis tilliten blir liggende på kistebunnen, så hjelper det oss lite med sånne seminarer som dette, og med lovprisninger av tillit. Da blir det mindre ressurser igjen til nødvendig velferd i årene som kommer. Tusen takk for meg. Takk skal du ha. I det siste du var inne på, så kom jeg til å tenke på et prosjekt som har vært mye debattert her nede, som gikk i Mandal for noen år siden, som ble kalt Tillitsprosjektet, hvor en del av disse problemstillingene var fremme. Kanskje vi skulle hatt noen rapport derfra her, men det får vi gjøre en annen gang.
Da har vi fått et oppspill til hvordan vi skal gripe noen av disse utfordringene an. Og Kristin Clemet, leder av Civita, men en lang fartstid i norsk politikk og samfunnsliv. Jeg nevner blant annet at du da har vært statsråd for den sektoren som vi nå, som dette arrangementet her springer ut av. Det 11 år siden du forlot den stolen, så da har du sikkert modnet en del refleksjoner om hva du ville ha gjort annerledes, og at det blir litt mer kvalifisert enn den der som reporteren i Flåklypa Tiden hadde, når han da intervjuer en 100-åring og spurte hvis du levde om igjen, hva ville du gjort noe annerledes da? Ja, sier han, da ville jeg hatt midtskill. Så jeg veldig spent på å høre hva dine refleksjoner nå, hvordan vi tar noen av disse utfordringene videre til denne sektoren, kanskje spesielt. Du enig i den diagnosen som Sigrun Aasland har gitt, og tillitens årsaker og betydning for det gode samfunn? Hvordan kan den bevares, ditt tema. Vær så god. Tusen takk skal du ha. Tusen takk for invitasjonen og for veldig mange interessante innlegg. Jeg var med på mange debatter i går, og da fikk jeg veldig mange sånne velmente bekymringsmeldinger om at sminken min hadde glidd ut. Men bare for at dere skal ha tillit til at jeg kan sminke meg, så det ikke sminke, det et blått øye. Bare så dere vet det. Så slipper du å lure på det. Jeg liker å tenke på de høye tillitsnivåene vi har i Norge og en del andre land, til institusjonene og til mennesker vi ikke kjenner, som veldig viktig for at Norge har blitt et så godt samfunn som det er. Og nå når vi skal inn i en valgkamp hvor vi skal diskutere alle problemene vi har i Norge, så kan det kanskje være greit å tenke over utgangspunktet. Vi er et av verdens frieste land, vi er et av verdens likeste land, vi er et av verdens rikeste land, og vi er et av verdens tryggeste land. Vi ligger helt i toppen. Og når jeg sier at vi er et av verdens frieste land, så er vi det både i demokratisk forstand og i økonomisk forstand. Vi er en av de frieste økonomiene i verden. Og når jeg sier at vi er et av verdens likeste land, så går det både på at mennesker blir likebehandlet, at det likhet for loven, og at det høy grad av økonomisk likhet. Så vi har blitt et veldig godt samfunn, og det kan skyldes kanskje det som Francis Fukuyama har skrevet om i sin siste bok, hvor han prøver å beskrive hva det som konstituerer gode samfunn. Og han sier «look to Denmark» i metaforisk forstand. Han kunne like gjerne sagt «look to Norway». Og da sier han at det tre ting som skal til, og at det gjerne også bør komme en bestemt rekkefølge. Og for det første, at man har en grunnfestet rettsstat. Og for det andre, at man har en stat som leverer det den lover. Det vil si at når du betaler skatt for å få utdanning og helse, så må du få utdanning og helse. Og at vi har politikere som stilles til ansvar og går av hvis de ikke blir valgt. Det er jo ikke alle land de gjør det i. Man kan også se litt annerledes på det. Jeg tenker på den tilliten som har vært i vårt samfunn fra langt tilbake, som vi har hørt om fra Helge Skirbekk, og rettsstaten vår som kom veldig tidlig, har lagt grunnlaget for tre veldig viktige kontrakter, og som har bidratt til det gode samfunnet vi har. Og den ene kontrakten, det vil jeg si, er en veldig, sammenlignet med andre land, velfungerende og åpen markedsøkonomi. Ikke sant? På begynnelsen av 1800-tallet, da vi begynte å åpne oss opp mot den moderne handelskapitalisme, så har vi etter hvert utviklet det, og vi har en markedsøkonomi i dag som skårer som mye mer velfungerende, for eksempel enn den amerikanske. Og hva er markedsøkonomien? Jo, det er en haug med kontrakter, enten du kjøper en sjokolade eller en sofa på IKEA. Og du tør å dra hjem fra IKEA i tillit til at den blir levert etter at du har betalt. Og den andre veldig velfungerende kontrakten, det velferdsstaten vår. Det mye gærent med den selvfølgelig, men den fungerer sammenlignet med andre land veldig bra. Vi tør å betale skatt i tillit til at vi får noe tilbake når vi trenger det, eller når de trenger det, de andre som trenger det mer enn oss. Og det tredje, det vil jeg si, som også er en velfungerende kontrakt, det trepartssamarbeidet, som Kalle Mone var inne om, og hovedavtalen som kom i 1935. Det var mulig ikke tenkte så mye på tillit den gangen, Kalle, men den mannen som initierte den hovedavtalen, Paul Berg, som senere en venstremann, som senere var hjemmefrontsmann, han skrev og talte veldig mye om tillit og var veldig opptatt av det. Og det er det noen forskere, da, en svensk forsker blant annet, som kaller oss for kapitalistiske velferdsstater, for å illustrere denne kombinasjonen av frihet, likhet, stat, privat, plan, marked osv., hvordan vi har kombinert dette på en god måte. Årsaken til at dette har skjedd, det har vi hørt om, foruten rettsstaten og tilliten som var der, så har det sammenheng med at vi har hatt en fredelig historie, vi har en homogen og egalitær kultur, veldig sterke sivilsamfunn, og sivilsamfunn er fellesskap som bygger tillit. Etter hvert har vi fått et høyt utdanningsnivå, et høyt utdanningsnivå korrelerer også med høye tillitsnivåer, og vi har hatt en sterk økonomi. Det lettere å bevare tilliten når du har en sterk økonomi enn når kaka blir mindre. Da blir det mer kniving og hardere samfunn.
Og vi har hatt lav og rettferdig ulikhet. Det er ikke seg selv noen, det at du har lav ulikhet, det er ikke seg selv noen garanti for høye tillitsnivåer. For de gamle kommunistlandene, som hadde i for seg lite økonomisk ulikhet, hadde ekstremt lave tillitsnivåer. Så dette er noe mye mer enn økonomiske forskjeller. Og så tror jeg det også skyldes at vi har en form for individualisme i vårt land, som er veldig viktig for tilliten, nemlig anerkjennelsen av at mennesker velger ulike liv, ulike måter å leve gode liv på, og respektere og tolerere det. Og hva betyr alt dette? Det har vi hørt masse om allerede. Jeg selv har et sommerhus på den øya i Danmark som har lavest kriminalitet i hele Danmark. Og der er det masse sånne boder som vi så bildet av det Helge Skirbekk holdt innlegg. Og da vi kom dit første gang mine barn var små, så døpte barna de bodene automatisk til ærlighetsboder. Og det synes jeg var så godt navn, og det kaller vi det fortsatt i vår familie, det er ærlighetsboder. Men jeg skal også si at de er jo da, det er svart økonomi de driver med der, bare så det jeg har sagt. Det har danske forskere funnet ut av, men det ser danske myndigheter gjennom fingrene med, ser du til. Men betydningen av tilliten gjør at vi får, som jeg har hørt, altså en veldig effektiv samhandling mellom stat og individ. Vi har overlatt 8000 milliarder kroner til staten. Det er jo fantastisk. Veldig sterk oppslutning om skattefinansierte velferdsordninger. Det er lett å drive handel, inngå kontrakter, vi får et effektivt næringsliv. Og det er lettere å gjennomføre nødvendige reformer, dels på grunn av trepartssamarbeidet, fordi man inngår politiske forlik i tillit til at man kan stole på andre politiske partier. Se på Obama, hvor vanskelig det har vært for han å lage den typen reformer. Så fremover over til politikk, og da må jeg bare protestere litt på at partiene har outsourcet på sitt politiske arbeid, det har de ikke gjort. Partiene gjennomfører nå større og mer omfattende politiske programprosesser enn noensinne. Så det jeg føler at vi driver med Civita, det er å prøve å knytte en forbindelse mellom akademia og vitenskap og kunnskap og det politiske. Og bidra da inn i den politiske debatten og til disse prosessene på den måten. Hva er det som kan true tilliten? Jeg må si at denne sommeren her har vært en tankevekker på mange måter. Det gjelder ikke bare Brexit og Trump, men man skal klare over at nasjonalistiske bevegelser i mer og mindre ekstrem grad vokser i hele Europa. Nasjonalistiske bevegelser og partier. Det kan være en helt uskyldig form for 17. mai nasjonalisme, men det jammer meg også veldig mye som truer det liberale åpne demokratiet som rører seg i disse bevegelsene. Og det fører til dype splittelser og mistillit. Og dette snakkes jo også mye om den politiske debatten hos oss, at det er ting som skjer rundt oss nå som kan true tilliten. Jeg mener at mange overdriver og skremmer, men jeg mener samtidig, som Henrik sa, at vi er nødt til å ta noe av dette på alvor. Og jeg skal peke på noen av elementene. Det første gjelder jo typisk innvandring. Det er ikke sånn at innvandring automatisk øker, for det er, utgangspunktet her er at man sier at likhet skaper tillit, og forskjeller bevirker redusert tillit eller mistillit. Og innvandring betyr at det kommer mennesker til oss som er annerledes enn oss. Og det er ikke gitt at tilliten reduseres selv om det kommer innvandring. Vi har hatt høy innvandring til Norge i mange år, og tilliten har samtidig økt. Men det er samtidig vist fra undersøkelser i Sverige og Danmark at i samfunn med mange innvandrere lokalt, så reduseres tilliten. Og jeg mener at det er et potensial for at innvandring, dersom det føres en veldig dårlig integreringspolitikk, kan redusere tilliten. Og hvis for eksempel det skapes en ny permanent underklasse, ghetto-tilstander, eller man føler at innvandrere kommer og snyter på våre ordninger som rettmessig på en måte er bygget opp av oss. Så det å føre nå en god politikk for utdanning og arbeid for innvandrere som kommer til Norge, og for spredt og jeg vil si styrt bosetting til å begynne med, og etter hvert en veldig god utdanningspolitikk for barna deres, kommer til å bli ekstremt viktig, etter min mening. For det andre så snakkes det mye om at økonomisk ulikhet også leder til redusert tillit. Og det kan det gjøre, men vi har hatt en viss økning i den økonomiske ulikheten i Norge de senere år, samtidig som tilliten har økt. Så det kommer veldig an på hvorfor og hvordan ulikheten har økt. Ulikheten øker blant annet som følge av at det kommer innvandrere til Norge. Så utdanning sørger for at vi har et utdanningssystem som kan lede til sosial mobilitet, at man ikke holder folk nede, og at vi sørger for at vi er i stand til å finansiere velferdsstaten vår i fremtiden, som er en veldig viktig, den viktigste omfordelingsmekanismen vi har, blir veldig viktig for å unngå at økonomisk ulikhet skal redusere tilliten. Og jeg tror også det man ser egentlig av disse andre landene, det er en manglende evne til å kompensere de menneskene som taper på globaliseringen, for eksempel mister jobbene sine, fordi de ikke har vært ført en bedre utdanningspolitikk, og da tenker jeg på utdanningspolitikk hele livet, livslang læring, kompetanseoppbygging og så videre, som gjør at mennesker er i stand til å omstille seg når sånne ting skjer.
Så til det med kontroll. Kontroll jo slik at det kan svekke eller øke mistilliten. Jeg tror det omgjør å passe mye kontroll. Ikke for lite, ikke for mye. For man ser, hvis det veldig lite kontroll, så ser man at mennesker ikke har tillit til at folk ikke jukser. Og det for mye kontroll, så kan det gå også utover tilliten. Jeg tror ikke at målstyringen kom som ledd i en sånn mistillitskampanje. Det var heller omvendt. Man ville gå bort fra regel- og detaljstyring og si vi har tillit til at dere kan finne ut hvordan dere kan gjøre tingene selv. Vi må bare sette noen mål. Men så har den utviklet seg på en uheldig måte og blitt pervertert på mange måter. Og det bør vi absolutt gjøre noe med, men det var jo ikke opprinnelig et tiltak for mistillit. Noe av det farligste for tilliten tror jeg radikal myndighetsvekt. Vi har hørt at det som skjedde med politiet rundt 22. juli ikke kanskje får noen langsiktige dramatiske konsekvenser hos oss, men det som skjer i Frankrike, hvor det utvikler seg en dramatisk eller en sterk mistillit til at staten løser sine kjerneoppgaver, det tror jeg veldig farlig for et samfunn. Jeg tror det farlig hvis det utvikler seg mye svart arbeid og svarte markeder, det vil si at vi må ha et regulert arbeidsliv og lave nok skatter på lave inntekter. Og så må vi, tror jeg, begynne å jobbe med forståelsen av hvem det som trenger velferdsstaten mest. Jeg ikke helt sikker på at vi kan gjøre alt for alle i fremtiden. Og da, men jeg tror det mulig å fremme det budskapet at også de som trenger den minst villige til å betale for at de som trenger det mest skal få mer. Eksempel barn av innvandrere som kanskje trenger noe ekstra som ikke alle kan få. La meg helt til slutt nevne mediene. Jeg tror mediene i seg selv kan være mistillitsfremmende. På måten det virker på. Jeg var på et seminar i går om bistand og utvikling, og da viste en av foredragsholderne der fra Sverige hvordan mennesker systematisk svarer at det står mye dårligere til i verden enn det egentlig gjør, og at det utvikler seg mye verre enn det egentlig gjør. Og det tror jeg har sammenheng med at vi får et mer negativt bilde enn det egentlig grunnlag for, og det seg selv kan være lite tillitsfremmende i den forstand at vi ikke tror at ting nytter. Det var mitt lille bidrag til hva man kanskje kan gjøre politisk, selv om ikke vi politiske partier. Takk for oppmerksomheten. Ja, takk skal du ha. Jeg kom på en liten hverdagsopplevelse i forhold til forskjell på amerikansk og norsk markedsfunksjon. Jeg skulle gifte meg for noen år siden. Det ikke noe man gjør så veldig ofte i livet, men når man blir så gammel som meg, så må man betale det selv. Det jo en ulempe da. Så når vi var ferdige med dette, så hadde noen amerikanske venner på besøk, så sa vi at ja, det ble vel dyrt dette, sa de. Ja, det ble det, sa vi, og nå skal vi sitte og telle opp fakturaen og se hvordan dette står til. Hva? Fakturer? Måtte de ikke betale kontant? Praktisk eksempel av hvordan ting fungerer ulikt i samfunnet, som vi tror ellers ganske like når det gjelder dette. Det bare én ordentlig politiker her, da, for å si det sånn. Og det Marianne Aasen, og hun til og med i opposisjon. Men du altså medlem av den komiteen som da styrer denne sektoren, KUF-komiteen. Du har vært stortingsrepresentant lenge, og jeg leser at du ikke har tenkt å stille opp igjen neste år, ut fra at det ikke skyldes at du har mistet tillit til det politiske system. Men i alle fall, hva tenker du deg at dere nå kan gjøre, og hva det dere diskuterer i komiteen som går på disse utfordringene her i forhold til vår sektor? For vi har mange utfordringer i vår sektor. Det har vært inne på noen av dem. Forskjellen mellom kontroll, tillit, det reformer på gang, og det stadig krav om at ting må styres annerledes for at vi skal få ting til. Senest så var det et forslag om at hvis ikke staten tar grep om fagskolene, så får vi ikke noe orden på yrkesutdanningen i Norge. Det har også et tillitsaspekt. Vær så god, Marianne Aasen, stortingsrepresentant for AP og medlem av KUF-komiteen. Ordet ditt. Tillit, hvorfor det? Tusen takk for at jeg også ble invitert da, etter en fantastisk rekke av innledninger og som har vært foran meg, og som jeg må innrømme, jeg var sånn usikker på, her kommer jeg til sist, hva skal jeg si? Alt annet har jeg sagt, men jeg synes alle dere har kommet med veldig gode bidrag, som utfyller hverandre, og som betyr at det en del ting som jeg godt kunne sagt, for jeg tror nesten jeg enig med nesten alt som har blitt sagt her, altså. Kanskje med litt grann unntak på slutt med det Kristin Clemet sa om velferdsstaten, men ellers var jeg også enig med alt det hun sa. Så derfor så blir da definerer jeg med mitt eget utgangspunkt, og det det at
for det første er jeg den eneste politikeren som står her da, og jeg er også da den eneste som er avhengig i jobben min av tillit, faktisk. Fordi at det er norske folk som har stemt fra meg og mine 168 kolleger, og vi blir kastet ut hvis ikke vi får tillit fra det norske folk. Være en av oss, på en måte. Sånn er det. Jeg har ikke mistet tillit til det politiske systemet, det er ikke derfor jeg skal ikke ta gjenvalg, bare så det er sagt. Og så snakker jeg, og så vil jeg også si det at vi diskuterer jo ikke i komiteen den type ting som jeg snakker om nå, men vi diskuterer de partiene, for Kristin Clemet har helt rett at det er nå de store diskusjonene pågår internt i partiene og mellom medlemmer, og hvordan vi da skal legge opp neste års program, som vi da skal gå på valg for hvert av vårt parti, de ulike partiene, ikke sant? Men så jeg snakker ikke på vei, jeg har ikke noen intensjon heller om å snakke på vegne av mitt eget parti som ikke har programfestet hva tillit betyr eller hva det fører til. Så jeg snakker jo litt fritt, og jeg kan i hvert fall ikke snakke på vegne av alle andre politikere heller, men det regner jeg med dere forstår. Ja. Og da vil jeg definere følgende siden jeg kommer til sist og må velge noe jeg skal snakke om, at jeg litt som den personen og de, eller vi som politikere som egentlig har bestemt akkurat hvordan ansvaret sitter i hvert fall der, på hvordan offentlig sektor styres. Og hvorfor er det blitt sånn at mer og mer måles, og litt av den diskusjonen som Kristin var litt sånn inne, tok opp, litt, altså hvorfor er det blitt sånn at dere opplever veldig mye rapportering, målstyring, krav, bla bla bla, og det gjør skolene, og så videre og så videre. Så det kommer jeg til å snakke mer om. Og skal jeg ta dere litt med en sånn reise på det, hva jeg ser for meg som kunne være en løsning på det. Så hvorfor det, ja? Hvorfor er tillit viktig? Hvorfor ha det? Jeg mener, og forskning dokumenterer, at jeg tror offentlige tjenester vil bli bedre hvis vi hadde hatt mer tillit. Hvis vi hadde tenkt mer som i eller jobbet mer sånn som du gjør i næringslivet, i organisasjoner der, hvor det er, norsk næringsliv er kjent for at det er lov til å rekke opp hånda og være kritisk, som jeg nevnte. I offentlig sektor så er det ikke alltid at alle sånne kulturer er på plass. Og det handler om en del mekanismer som hindrer det. Jeg vil starte med at det er et forventningspress til oss politikere. Fra dere. Og dere, tenker jeg da, representerer velgerne. Dere forventer, rett og slett, at vi har kontroll på den offentlige sektor. Dere forventer at dere får de offentlige velferdstjenestene som dere ønsker. Fordi dere betaler skatt. Dere forventer at de pengene går til dyktige lærere, dyktige helsefagpersonell, at sykehusene våre fungerer, at politiet er i orden, at forsvaret passer på landet vårt, og så videre. De systemene der skal fungere, det har dere forventninger om. Og i tillegg så har dere individuelle rettigheter, for det har det blitt mye mer av de siste årene, det har maktutredningen dokumentert. Individuelle rettigheter. Barn i dag har krav på å ikke bli mobbet i skolen, de har krav på å få tilpasset opplæring, og så videre, og så videre. Som individ har du en rettighet, den fantes ikke i etterkrigstidens Norge, altså hvis vi går tilbake til 50-, 60-, 70-tallet. Og det er en ganske stor endring, så det betyr at vi må levere på disse tingene. Ikke sant? Hvis ikke, så mister vi jobben. Og sånn skal det være. Men det betyr jo at vi får problemer da, når voldtektsdommen i Hemsedal blir offentliggjort, og folk blir rasende. Fordi at de forventer jo at dommerne i Norge, og legdommerne inkludert, at den ordningen fungerer rettferdig. Det gjør den jo ikke. Hva gjør du, justisminister? Hva gjør du, Hadia Tajik? Hva kommer dere til å gjøre med dette? Og så må de svare om de skal endre det. Hvordan skal jeg endre det systemet? Fordi at det ligger opplagt, implicit, det spørsmålet, at her må noe gjøres. Det samme gjelder det faktum at i dag, i hvert fall i den kommunen jeg bor i, så begynner det hundrevis, tusen kanskje, seksåringer på skolen. Noen av dem kommer til å elske å være der. De gleder seg alle sammen. Noen kommer til å hate å være der. Forventningene kommer til å bli knust. For noen ganske fort, for noen litt senere. Men de kommer til, 25% av dem kommer ikke til å klare det løpet. På normert tid, med ferdig videregående skole eller fagbrev, hvis det fortsetter som nå. Det er mitt ansvar at ikke det funker. Det blir vist til spørsmålet om neste valgkamp, at det skal du fikse, og den som kan svare langs denne rekke av politikere som vanligvis er her, best på det kommer jeg til å stemme på. For jeg er veldig opptatt av barnet mitt, og barnet mitt må få en god utdanning i Norge. Og det skal være uavhengig av hvilken klassevedkommende du kommer i, hvilken skole, hvilken kommune, om du bor nord, sør, øst, vest i Norge. Så det er de forventningene vi har, og så kan jeg legge til mange andre eksempler, men det tar bare tid, så det gjør jeg ikke. Så da er vi da så der. Hva gjør statsråden med dette?
Og statsråden i Norge, som Torbjørn Røe Isaksen, han har mye makt, og jeg har mye makt som sitter i komiteen. Men det veldig langt ut til de 3000 skolene og alle de små klasserommene og hva som foregår i de klasserommene. Det så langt unna at jeg tror at på kammerset så ville Torbjørn sagt, og Trond Giske og jeg alle ville blitt enige om at det frustrerende. Det vanskelig for oss. Og hvordan i all verden skal vi knekke den koden? Noe fungerer jo. Jeg sier jo ikke det at dette her kaotisk, for det veldig viktig å ha med seg her det Kristin også sa om at mye fungerer godt i Norge. Men det er ting som ikke fungerer godt nok når du kan ha dysleksi og det ikke blir oppdaget før du 16 år. I dag, enda det en diagnose som man kjenner til, og man har veldig mange gode pedagogiske virkemidler mot, men likevel så går det mange små barn rundt omkring i Norge og ikke får den undervisningen som vedkommende har krav på og bør få, og som det både moralsk og politisk riktig å gi. Og da tenker jeg, hva gjør vi for noe da? Hva gjør vi som politikere? Da tenker jeg på det en Esops fabler. En historie der handler om vinden og sola som begynte å krangle om hvem som hadde vært sterkest. Og vinden var overbevist om at den var sterkest, og kjørte på med full kraft. Mannen som han i dag skulle prøve å konkurrere om, skulle ta seg frakken fortest, knep bare frakken tettere sammen. Sola skrudde opp temperaturen, mannen tok av seg frakken frivillig. Ikke sant? Hvordan får vi mennesker til å gå i den retningen vi ønsker? Tvinger vi dem, eller oppmuntrer vi? Det er her det ligger. Og hvordan skal vi få til det? Og da handler det om kontroll, eller kanskje dialog. Det finnes politikere, uten å nevne navn, som blir karikert i norske aviser med dialog. Dialog står liksom sånn rundt han, ikke sant? For dialog er liksom ikke kraftfullt, det er ikke tungt nok, det slår jo ikke, og det ligger jo ingen garanti rundt ordet dialog, hvis du har en dialog. Men kanskje det virker bedre, men ikke helt alene, tror jeg. For da er det, du må ha en viss kontroll på, og det er der vi kommer med dette med pisk, gulrot, som er da veldig gode eksempler på hva vil dere gjøre. Bruke pisk, gulrot, det blir vi politikere alltid oppmuntret til. De fleste vil jo ha gulrot da. Ikke sant? Det er jo gulrøttene de vil ha penger. Men vi vet jo det, at selv om universitetet og høyskolesektoren får mer penger hvis de klarer å produsere flere studiepoeng, så produserer vi ikke så veldig mange flere studiepoeng enn da kvalitetsreformen ble til. Ja, hva svarer økonomene på det? Det funker ikke, disse insentivene. Så det er noe annet som styrer menneskene og organisasjonene enn bare det. Og da så cash virker ikke alltid, men med en gang du begynner med cash, så kommer Riksrevisjonen. Og da kommer Finansdepartementet, og da må disse byråkratene og politikerne i de andre departementene sannsynliggjøre og dokumentere at jo, men pengene kommer fram, de skal bruke sånn og sånn. Det nytter ikke å si det at ja, men vi har dialog, og vi har tillit til dem. Det kommer du ikke så langt med, dessverre. Så hvordan skal vi få til det? Jeg har lyst til å gi lærerne frihet, universitetsansatte frihet, politifolk frihet, veldig mange andre frihet. Men jeg blir fortvilet over å tenke på den 6-åringen som nå har dysleksi, og som kommer til å gå med den diagnosen i kanskje mange år. Det gjør vondt i hjertet mitt, og det gjør at ikke du ikke vinner valg hvis ikke du fikser akkurat det. Så hvordan kan vi få til det? Jeg tror at det går an å tenke den våte drømmen til alle som jobber på gulvet, for å si det sånn, da, er nærmest i brukerne, enten på et sykehjem, på en politistasjon, eller på et universitet, eller på en skole, det er å få denne friheten. Og jeg tror at mange ville strekke seg hvis de fikk mulighet til det. Så hvorfor ikke gi den til de som gjør jobben, som får det til? Gi akkurat de mer frihet. Mens de som ikke gjør jobben, de for kanskje mer kontroll. Og det systemet har de innført i New Zealand når det gjelder skole. De har fjernet det som vi kjenner på fylkesmannen. De har fjernet all den type skjemavelde opplegg. De har en kommisjon som reiser rundt til alle skoler, besøker dem fysisk, er der i 10 dager og tar ganske fort tempen på den skolen. Hvis alt er i orden, så sier de ha det bra, fortsett, keep up the good work, fortsett som dette, vi ses om 6 år. Er ting som passer, så får de beskjed om å lage noen prosjekter, for her mobbes det for mye, her er det for dårlig matteopplegg, her må dere bare kjøre på med de tingene. Vi kommer tilbake om 3 år for å se hvordan det har gått. Og hvis det er skikkelig dårlig, det er ikke noe opplegg for 6-åringen som har dysleksi. Det er stor grad av mobbing, og ingen gjør noe med det.
Dere blir satt under administrasjon. Her tar vi over. Vi må jobbe tett sammen, for vi har ingen dag å miste, for denne skolen ikke god nok. Og hva tror dere da skjer? Jo, folk jobber jo for å komme i posisjonen til de som får frihet i 6-7 år. Det det som tankegangen, og det en modell som det kanskje mulig å tenke seg, for da kan man slippe mye rapportering, og da vil pedagogene jobbe fritt. Samtidig så håper vi jo da selvfølgelig at vi fanger opp de som de stedene det svikter. Så det var det jeg hadde tenkt å si. Ja, det var jo ikke verst. Da fikk vi faktisk et konkret politisk innspill, altså en idé. Dette jo et sted hvor man driver politisk verkstedvirksomhet her i Arendal nå, denne uka. Og dette altså en idé. Kan vi gjøre kontrollregimene mer differensiert for å utnytte tillit der hvor det funker og kompensere der hvor det ikke funker? Inviterer jeg de fire siste foredragsholderne opp til debatt, så Marianne Olsen, du får komme opp igjen. Kristin Clemet, Sigrun Aasland og Henrik Syse. Er det sånn at disse nå også blir hørt der oppe? Og da tenker jeg ikke på statsapparatet, men jeg tenker på teknikken. Funker det hvis de vil si noe nå? Og så, Eli, har du kontroll på den håndholdte mikrofonen? Skal vi se hva vi kan drive det til? Jeg har lyst til å ta den handsken som Marianne Aasen kastet med en gang. Kunne vi, ved å differensiere mer på hvordan vi utøver kontroll, at ikke liksom alle disse revisjons- og kontrollregimene eser utover oss alle, få en mer effektiv bruk av virkemidler og kanskje også spille mer på tillitskortet der hvor det går an? Nå sa du at du ikke enig med Kristin Clemet i alt, og hvis du var det, så var jo sånn sett formålet med å drive politisk virksomhet i Norge i ferd med å forsvinne. Men Kristin Clemet, hva tenker du om en sånn idé med differensierte kontrollregimer? Er det en vei å gå? Jeg synes absolutt vi burde diskutere det. Altså, som jeg bare var så vidt innom her for en stund siden, så tror jeg var en god tanke bak hele målstyringssystemet, som jeg støtter, for jeg ikke får sånn detaljert regelstyring. Men så har det blitt pervertert, så det har blitt overload. Vi har bevart mye av regelstyringen, samtidig som vi har fått en målstyring med for mange mål, konflikterende mål, og så videre, og så videre. Nå tror jeg dette er ganske bredt anerkjent politisk, og man har begynt å rydde litt i tildelingsbrev og så videre, men mer kan gjøres. Og da tror jeg vi trenger en stor samfunnsdebatt om hvorvidt vi skal ha toleranse for feil. Fordi det det som skjer. Dette en veldig ond dynamikk. Når det skjer en liten feil, så kommer opposisjonen, så kommer mediene, og så et eller annet, så holder denne dynamikken på. Og derfor så blir de som sitter, statsråder, blir livredde, og departementet, embedsverket, deres fremste oppgave jo å unngå at statsråden kommer i forlegenhet. Så de gjør alt de kan for at statsråden ikke skal gjøre feil, eller komme opp i trøbbel og så videre. Så dette en virkelig vond sirkel. Og da trenger vi ikke bare at vi sier på et seminar, jo, vi må tolerere feil. Vi er nødt til å ha en ganske stor debatt om det. For det må jo publikum også forstå at det eventuelt en sånn strategi man velger. Og det andre, det at jeg synes vi må prøve å feile litt mer. Av og til så det sånn med reformer i offentlig sektor at man ruller ut hele reformen, og så går det eller så ikke går det, ikke sant? Treff NAV for eksempel. Men at vi bør være litt flinkere med å prøve å feile litt. Og dette som Marianne hadde med fra New Zealand, det synes jeg hørte spennende ut. Jeg har ikke hørt det før, men jeg mener sånne ting burde man absolutt se på. Sigrun Aasland, hva tenker du om dette? Jeg har aldri reist så langt som til New Zealand. Jeg tenkte at vi kunne reise til Danmark. Ja. Jeg synes det høres. Hva den gode ideen derfra? Det ser spennende ut. Altså, jeg tror for det første så tror jeg det viktig at det veldig vanskelig med litt tillit, for det veldig fort at diskusjonen blir ja, vi må ha mer tillit, og vi må la mer beslutninger skje desentralt, men tenk om det går galt, så vi kan ikke egentlig ha tillit allikevel. Og det man gjorde, jeg helt enig i, mål- og resultatstyring var ikke, det var hverken vondt ment eller et forsøk på kontroll, men man ga på en måte ut frihet, og så tok man den tilbake, fordi man trodde ikke helt at det ville gå bra allikevel. Og jeg tror det som helt avgjørende med kontroll, hvis det skal fungere, eller man må ha kontroll, men den må være opplevd som meningsfullt, og den må være et resultat av det de som jobber med det gjelder, selv synes det meningsfullt å bli målt på. Og det man gjorde i København, da man innførte tillitsreformen der, det var tre ting. For det første så innførte man det man kalte for rammebudsjettet. Der hadde man mer rigide budsjettsystemer enn det vi kanskje har her. Så sa man at vi kan flytte mellom år, og dere kan flytte mellom poster, men dere må holde budsjettene.
Så gjorde de en omorganisering av mye færre mellomlederledd som kunne ta imot rapporter og kontrollere rapporter. Og det tredje de gjorde, det var en såkalt regelrevisjon, og det var en sånn prosess som lignet veldig på sånne strategiseminarer som Henrik var på med alle de ansatte. Der alle er med å finne ut hva er det som er regler som er gode og dårlige, og hva er det som er indikatorer som er gode og dårlige, og hva er det vi syns at vi skal rapportere på, og hva syns vi at vi skal kontrolleres på. For de aller fleste opplever kontroll som bra og viktig i mange sektorer. Man har ikke lyst til å bli overlatt i seg selv. Men når det kommer noen ovenfra og skal kontrollere på noe som man kanskje ikke selv har vært med å bestemme, eller kanskje med faglig grunnlag ikke kan si at det er det fornuftige å kontrollere, så blir det ofte litt meningsløst. Syse? Det siste der er viktig, opplevelsen av å bli lyttet til, at signaler og erfaringer som kommer lenger ned fra i systemet faktisk er noe som gjenspeiles i de reformene man gjennomgår. Kjempeviktig, det vet jeg også er noe Helga har sett en del på. Hvordan klarer man for eksempel i politireformen å lære av veldig mange av de gode signalene og interessante signalene man får lokalt fra lensmannskontoret rundt omkring? Men det er en annen ting jeg bare har lyst til å legge til veldig kort. Et av mine favorittsitater, som jeg nylig fant ut, kommer visst nok fra Vladimir Lenin, men det er bra likevel, og kanskje jeg tar feil, er at en kjede er ikke sterkere enn sitt svakeste ledd. Og som en som ofte sitter på the receiving end av kontrollregimene i forskningssystemet, så ser jeg at når stabs- og administrasjonsfunksjonene ikke fungerer, eller når selve skjemaene vi skal fylle ut, bare selve skjemaet er uforståelig, så vokser aggresjonen. Når det er lagt til rette for at dette skal fungere på en smidig måte, og ikke minst når du har ordentlig dyktige mennesker i administrasjonen, jeg har masse pent å si om de menneskene som arbeider for oss med disse tingene på Prio, så blir det helt annerledes, fordi man opplever at det er ikke noe man er redd for, man opplever ikke at det er noe som er skapt for å gjøre hverdagen min vanskeligere. Bare en så enkel ting, for å ta en hverdagseksempel fra Prio, at når jeg er sent ute med timeskjema eller en reiseregning, og det er jeg stort sett alltid, så kommer alltid første setning fra administrasjonen der, jeg håper den konferansen du var på var interessant, men forresten, vi mangler reiseregningen. Og det kan høres ut som en liten ting, men det betyr faktisk mye. Og det andre er, kan vi gjøre skjema veldig enklere? Der har det skjedd mye fint. Jeg er blant dem som har 30-50% av tiden min som freelancer, så jeg må levere selvangivelse for næringsdrivende. For sånne som meg, så kan det være en ganske traumatiserende opplevelse, fordi det er veldig mange skjemaer. Og, ja, men har jeg hatt inntekt fra landbruksvirksomhet i år? Det er så mange ting å gjennomgå. Vet du hva du har laget nå? Forenklet. For deg som har enkle regnskaper, fyll ut denne, tok meg 5 minutter. Og det var... Altså, jeg kunne gitt den personen, jeg håper å si Nobels fredspris, jeg kan ikke si lenger, men... Og det høres ut som en liten ting, men det gjør at noe av den motstanden som er mot kontrollregimene blir borte, hvis man i større grad opplever at de fungerer i praksis. Åsten, hva synes du om reaksjonen på ideen din? Jo, nei, jeg tar det til meg, alt som sies. Men det jeg tror som er ganske grunnleggende forskjellig da, på en bedrift for eksempel, som kan ha... Altså involvering, bruke den tiden som kanskje trengs for å ta beslutning hvor alle er med, og du lytter på alle, og så videre, og så videre. Og sjefen bestemmer da, at, eller ledelsen bestemmer at sånn gjør vi det da. Og vi demper kontroll. Men det som er det kompliserende i et samfunn, da, og det er litt det som Kristin Clemet er inne på nå, er at jeg som politiker er jo bare et mellomledd mellom den som i det øyeblikket man er... Når man jobber i, jobber i det offentlige, og mellomleder opp mot de som da er velgerne. Fordi at, det kan jo tenkes at alle lærerne ønsker mer frihet, men det er jo velgerne som skal ha tillit til at de på en måte bruker den friheten godt. Ikke nødvendigvis politikeren, for politikeren er da helt tiden avhengig av at velgeren ikke kaster en rett ut, da, fordi at man har gitt lærerne for mye frihet, ikke sant? Så den kontrakten der gjør hele dette her litt mer komplisert. Og derfor så tror jeg at vi er nødt til å tenke, altså vi kan forenkle skjemaer, det har vi holdt på med mange år, og det kan vi gjøre enda mye mer på. Og man kan godt gjøre noen av de grepene som man var inne på i Danmark og sånn, men det blir liksom flikking på et system, tror jeg. Så, og jeg er usikker på om vi på en måte når helt fram. Så derfor så tror jeg, og det kan godt tenkes at, eller jeg ønsker mer kreativitet rundt tanken rundt disse tingene, for å få fram og spille på det, hvordan... motivere og belønne de som gjør en god jobb, og hvordan hindre at det får fatale konsekvenser, for det er det faktisk hvis en,
hvis små barn ikke får utdanning fordi at systemet feiler. Ikke sant? Da det er det der vi må klare å knekke, tror jeg. Vi har alle muligheter for det, men det er utfordrende. Klemmet på det, og så skal vi skifte litt tema. Nei, bare for å komplisere bildet ytterligere, for det er ofte man sier i offentlig sektor, som det sies her, da, at vi vil ha større frihet, og vi vil ikke bli regulert og kontrollert så mye, men frihet er jo mer arbeid. Så jeg vil jo si at jeg også merket tvetydige signaler fra offentlig sektor, at man av og til ikke vil ha friheten, fordi det betyr at man må tenke selv, arbeide selv. Altså, et eksempel var, da jeg var utdanningsminister for lenge siden, så laget vi ikke like detaljerte læreplaner, fordi da jeg kom inn som utdanningsminister, så sa de alt for detaljerte, de styrer oss for alt for stor detalj. Så gjorde vi det mye mindre detaljert, men da kom de og sa at dette blir jo alt for mye arbeid hvis vi selv må fylle inn. Sånn at, og det samme skjedde med forberedende, da vi gjorde det frivillig da, for universiteten å ha forberedende, så kom de løpende og sa, nei, dere må stå i loven at vi skal ha det, for vi kan ikke forvalte den friheten, så vi greier ikke det. Så, fordi det er jo lettere å slippe å tenke på en måte. Så her er det tvetydige signaler også. Man må være klar over at hvis man ber om mer frihet, så ber man om mer ansvar, man ber om mer arbeid, egentlig. Jeg har lyst til å stille et spørsmål etter å ha hørt på denne debatten nå i dag. Henrik Syse har tatt oss med til områder av verden hvor det går verre for seg enn her, og du har vist oss utfordringer i vårt eget samfunn som vi alle er opprørt over, at hvis barn liksom ikke opplever å bli møtt med de utfordringene de har, og hvis gamle mennesker, som Henrik Syse var inne på, ikke får omsorg ved livets slutt, så er det på en måte, det er svært alvorlig. Men er altså de utfordringene som stammer fra liksom et spørsmål ved om vi viser folk tillit nok i vår sektor, er de alvorlige nok til at vi egentlig trenger å bry oss så mye om dem? Er ikke nøden mye større andre steder i samfunnet? Er det en form for fornem nød vi har satt på dagsorden her i dag ved å fokusere på vår egen sektor og tillitens eventuelle betydning for dens velfungerende? Vi har Arvid Hallén her også, som nå går av etter å ha sittet lenge som sjef for Forskningsrådet. Jeg har utført deg litt også til å kommentere på det, men først høre hva dere tenker. Er disse utfordringene presserende i universitets- og høyskolesektoren? Åsland? Ja. Eller taper vi oppmerksomhet i forhold til andre deler av samfunnet? Nei, alle problemer er alvorlige i seg selv, og seksåringen som ikke blir oppdaget er alvorlig, og juks i forskning er alvorlig, men spørsmålet er om mer kontroll på variabler definert ovenfra reduserer problemet, for jeg tror ikke vi må ikke sette opp mot hverandre, kan vi la det skure og gå litt mer for å få litt mer tillit på den ene siden, og er det fare for at det går galt, så vi må kontrollere mer på den andre siden, for det blir en helt feil skillelinje. Det er kjempealvorlig hvis ikke barn blir oppdaget for de utfordringene de har. Det er kjempealvorlig hvis man jukser i medisinsk forskning eller for ikke å snakke om medisinsk praksis. Men litt tilbake tror jeg til det som Kalle også var inne på i sted. Det er jo ikke sikkert at mer kontroll ville løst den juksesaken i medisinsk forskning fortere. Tvert imot, mer åpenhet ville kanskje gjort det. I København også, som for øvrig ikke er noe halvveis og noe og flikking, det er en fullstendig omlegging av hvordan man driver offentlig sektor og forvaltning. Men en ting de har gjort der, som er litt sånn morsom anekdote, men det var at de i en liten periode innførte noe de kalte for bonus for feil. Og det handlet om at hvis man gjorde en feil, og hvis det ikke gikk sånn som man hadde planlagt, så skulle man komme fram med det og på en måte bli satt pris på for det. Og det er kanskje litt symbolsk, men likevel litt viktig. Men jeg tror ikke vi må liksom tro at hvis problemene er alvorlige nok, da må vi tilbake til kontrollregimet, for de blir alltid alvorlige. Syse? Jeg tror vi både trenger flikkingen og de større reformene, og noen ganger så er det jo ting som fungerer godt, for det akkurat er de små knutene som trenger å løse opp. Men likevel er jeg veldig enig i mye av det som Marianne har sagt, og jeg har lyst til å spørre tilbake både til deg som politiker og dere i tankesmiene, er noe som jeg også reflekterer mye over når jeg arbeider med internasjonal politikk og internasjonal etikk. Det er det, er vi flinke nok til å lære av de gode eksemplene? Er vi flinke nok til å hente frem ting som fungerer? Ikke i den naive tro at det gikk fint på Abelsø, så da kan vi gjøre det i Harstad, det er ikke det jeg sier, men i den forstand at vi faktisk løfter frem, som også har med positiv forsterkning å gjøre, det som fungerer bra. Jeg synes Kristin også var inne på det som ble sagt om bistand, om hvordan generelt det ser ut i verden. For eksempel leser jeg en undersøkelse i New York Times i går om at antallet mennesker som blir drept i terrorhandlinger utenom den vestlige verden går nedover hele tiden, faktisk. Overraskende, for vi skulle tro noe helt annet. Nå kommer det litt an på hvordan man definerer det, og man kan se på hele Syriakrigen som en terrorhandling, og da blir det andels. Men nok en gang, det å gå inn i de tallene og spørre, ja, hvorfor har de lykkes i dette i Malaysia da?
Det interessant, og det skulle jeg, men jeg ser det utenfra. Jeg har veldig stor respekt for politikerne. Jeg har selv vokst opp med en, så jeg ikke sånn sier, å, politikere gjør ditt og datt. Men lærer vi nok av det som fungerer? Og det gjelder også på forskningssektoren. Det siste minnet om en opplevelse jeg selv hadde i sommer, hvor vi etter å ha kjørt med bil 3 uker i 14 land i Europa, kommer hjem og blir, må vise pass for første gang på Øresundsbrua. Kristin Clemet. Nei, altså, i forlengelsen av det Henrik sier, og noe som også Kalle var inne på i sin, så tror jeg at vi kunne trenge en mer positiv holdning til, i hvert fall i den politiske sfære, mer positiv holdning til privat sektor og i Norge, altså både næringsliv og andre former for privat sektor, og se på det som noen kan lære av, se at det kan komme mye godt ut av konkurranse med offentlig sektor, og se positivt på mulighetene for å utnytte den kapasiteten, den kompetansen, den kapitalen, den kreativiteten som finnes i privat sektor. For det klart at litt av problemet i offentlig sektor er at man har ikke den samme konkurransen som man har i, som man flytter seg over i hele privat sektor, da, hvor de konkurrerer med hverandre. Sånn at private alternativer, nesten på alle områder som ikke akkurat når det gjelder, ikke noe privat politi selvfølgelig, men private alternativer når det gjelder offentlige tjenester, tror jeg veldig viktig også for å få en korrigerende mekanisme, få en sunn konkurranse, lære av alternativer. Åsen. Ja, jeg er veldig glad du sa det, for da kan jeg si at jeg er helt uenig med deg, Chris. Det siste er jeg helt uenig. Jeg tror ikke offentlig sektor egner seg som en stor konkurransearena, nettopp for at du kan få... Fordi at det er så mange forutsetninger som er helt annerledes enn i privat sektor. Og da, dette er eksempelet med, som fra Israel, var det du sa? Disse med denne boten etter du kom for å se. Det var det kalt, men det er et kjent eksempel. Kjent eksempel, ja, ikke sant? Den type eksempelet viser jo, og det finnes jo mange andre også, som viser at man kan, det kan virke forlokkende å bruke den type mekanismer, men jeg tror at det fungerer i begrenset grad. Så er det sagt. Nei, da tror jeg ikke du forstod hva jeg sa. Altså, jeg synes det er veldig sunt at vi har BI, eller menighetsfakultet for den saks skyld. Jeg synes det er sunt at vi har noen friskoler. Jeg synes det er sunt at vi har private helsetilbud, altså helsetilbud og velferdstilbud, for at dette tror jeg bidrar til at det samlet sett blir et mye bedre tilbud. Mer innovasjon i samfunnet enn hvis alt bare ble levert av offentlig sektor. Og da kan vi gå inn i den diskusjonen, at dere ikke hører med et annet sted, og noe av det er jeg enig i, men noe er jeg også helt enig i. Okay. Så er det sånn. Ok, ja. Nei, men det som jeg tror, de gode ideene, altså for at vi drar til et annet land, de gode eksemplene, Kanada har brukt det veldig systematisk og effektivt når de har løftet kanadisk skole til helt sånn i topp i verden. For der, hele tiden så dyrker de og putter, altså de har flombelysning på de gode eksemplene. Og de gode eksemplene løftes og de blir helter, og det er liksom sånn i systematisk grad. Og det har ført til at, og hvis du da, liksom disse skolerangeringene for eksempel, er jo helt tøvete. For der, når avisene da, har fokus på det i Norge, så er det liksom den dårligste ungdomsskolen, de 10 dårligste ungdomsskolen i Norge. Altså i Kanada så er det ikke fokus på de dårligste, det er fokus på de beste. Som i idretten. Du leser jo aldri nå på OL hvem som kom sist. Du leser bare hvem som vinner. Og de som vinner inspirerer unge og oss alle til å kanskje drive med idrett og bli gode, ikke sant? Du dynger deg ikke ned med de dårlige eksemplene. Det er jo bare i skoledebatter man driver med det. Så det er jo helt, det er ganske, så det, de gode eksemplene tror jeg er mye å hente på, og det samme gjelder mange andre kulturer i det offentlige da. Skal men vi la det henge der litt grann, også Arvid Hallén. Når du ser på den sektoren du har bestyrt i noen år nå, hva tenker du er utfordringen i forhold til de problemstillingene vi har løftet i dag? Nå er du blant venner, og det er lite media her, så nå kan du snakke ganske fritt. For de som ikke kjenner det, Arvid Hallén er altså avtroppende direktør for Forskningsrådet. Først, takk for en fantastisk flott seminar. Og det at det er stor enighet, det er ikke noe ulempe, men det å reflektere over hva som ligger i dette feltet, det er viktig og nødvendig. Og til ditt spørsmål om denne sektoren er viktig nok til å bry seg om tillit er viktig, så er jo mitt utgangspunkt at tilliten til forskningen bredt er forferdelig viktig. Særlig når kunnskap, kunnskapsutvikling, utdanning er en stadig viktigere del av samfunnet og grunnlag for samfunnsutvikling og for våre liv, så er tilliten til forskning viktig. Derfor så er få eksempler på at man kanskje ikke skulle ha tillit farlige, eller vi må ta det. Og når vi hadde, og jeg vet, vi har jo hatt en liten diskusjon i sommer, hvor det har vært kritikk mot et prosjekt som
Først dreier det seg om en faglig kritikk. Var det godt nok? Var det tverrfaglig nok? Men så vendte debatten seg mot rapporten til forskningsrådet nøyaktig nok? Kontrollerer forskningsrådet de administrative rapportene godt nok? Og så kunne første instinkt være vi avhengig av at tilliten stor, men da svaret vi må sette inn flere folk på å lese de administrative sluttrapportene og dobbeltsjekke litteraturlistene som kan være veldig lange. Det klart, hvis vi fulgte det instinktet, så vi så vi inne i en dårlig, holdt på å si, spiral. Akkurat her så har vi et svar som kanskje illustrerer noe som et svar i andre sammenhenger også, nemlig at noe av problemet at for mange ber for få, holdt på å si, eller de samme om å rapportere i flere omganger og med ulike skjemaer. Så akkurat her så kan det vi arbeider for nå, det at når institusjonen sammen med den enkelte forsker rapporterer publisering til den nasjonale databasen, så det den rapporteringen vi også kan bygge på, slik at de ikke trenger å rapportere. Da vil både den enkelte rapportere mindre, og den rapporteringen vi får blir mer precis, og vi trenger ikke å øke vår kontroll. Så jeg tror den balansen mellom kontroll og tillit, som dere har vært inne på, kolossalt viktig, og det som vi har levd, og jeg tror alle i sektoren har levd med dette forunderlige paradokset som dere er helt precise på, nemlig at det som i utgangspunktet skulle være å gi større frihet gjennom mål og resultatstyring, det blir en forunderlig mix av målstyring og økt aktivitetsstyring. Så det ser jeg som en stor utfordring, og byråkratiseringen av, altså det at vi, byråkratiseringen også av våre prosesser, hvor vi for 10 år siden ansatte den første jurist, og nå har vi selvfølgelig 10 jurister, kanskje ikke fullt så mange, altså rettsliggjøringen av de prosessene, betydningen av presisjon i kontrakter. Men det en utvikling, og det når forskningsporteføljen blir så stor, at vi får veldig mange, altså det opprinnelig så var jo forskningstildelingssystemet veldig tillitsbasert, og det var nesten selvregulert. Det var professorene som kom inn i forskningsrådene og fordelte mellom personer og institusjoner. Så jo dette nå et helt annet, mye større system, men vi får også nye aktører. Når vi øker støtten for eksempel til innovasjon i næringslivet, så får vi helt nye aktører inn som ikke har den profesjonalitet som skal til, og så ser vi at det tillitsbaserte systemet vi har kunnet utvikle, det fungerer ikke i alle sammenhenger. Og da blir ikke svaret at vi må øke kontrollen mot alle, men vi må ha en mer risikovurdering av hvilke situasjoner det hvor vi må ha en tettere kontroll, og hvor det vi kan bygge på det tillitsbaserte systemet. Så denne debatten om dette forferdelig viktig også for oss. Takk skal du ha. Da fikk vi en rapport fra førstelinja, subsidiært støtteapparatet, alt dette, hvordan dere ser det. Da tror jeg vi lar den diagnosen henge, og vi ser at her kunne vi kjørt en ny debatt. Det skal vi ikke gjøre. Vi nå på tidslimit. Takker deltakerne som har vært i aksjon i dag for inspirerende innlegg og gode meningsbrytninger. Og takk til tilhørerne og dere som eventuelt måtte følge dette streamet. Så nytt sommeren på Sørlandet fortsatt, og ha en fortsatt god uke. Takk for det. Like så, Kristin, vi holder tilbake. Takk for det.